Jeg heter CD. Og jeg er Rommi. Velkommen til skraphandlertomten vår. Når du vil på oppdagelsesferd, bare peker du og klikker du og ser hva som skjer. Kom, så stikker vi inn i klubbhuset for tøffe jobberingen. Kom igjen! Hvis du allerede er medlem i Tøffe jobberklubben, tar du tidskortet ditt for tøffe jobber og klikker på tidsuret. Hvis dette er første gangen du er med til klubbhuset, klikker du bare her. Nå skal vi lage et nytt tøffe jobbertidskort til deg. Velg et av verktøyene fra hyllene. Godt valg! Velkommen til klubben vår. Dette er det nye tut og kjør tidskortet ditt. Hvis du vil, kan du skrive navnet ditt på tidskortet. Klikk her når du har gjort det. Eller klikk her hvis du vil prøve en gang til. Håper du får det moro i klubbhuset. Vi ses! Hei, jeg er Skip. Det er kort for Charlotte, Hermelina, Irmelin, Pia, Petronelle. Imponerende, hva? Hvilke tøffe jobber skal det være i dag? Jordbruk, brann eller anleggsarbeid? Velg en. Noen tøffe jobber tar hele dagen. Andre tøffe jobber tar det uker eller måneder å gjøre. Men gårdsdrift er en jobb som tar hele året. Året rundt står bonden opp med sola. Da går han på jobb. Han dyrker jorda og steller dyrene med god hjelp av mange hardtarbeidende jordbruksmaskiner, selvfølgelig. Om våren er bonden ute på jordene. Han planter og gjødsler. Om sommeren må det lukes slik at avlingen kan vokse seg stor og sterk. Om høsten må avlingen høstes og tas i hus. Om vinteren passer bonden på at dyrene holder seg varme og friske, og så planlegger han hva han skal så til våren. Ja da, flaks er en del av det å være bonde. Du må bare håpe at det ikke blir for varmt eller for vått, slik at avlingen ikke vokser som den skal. Men de beste bøndene er rene vitenskapsmenn. De vet at frøene trenger luft og vann, og det er derfor de vender jorda. De kaster ikke bare frøene på bakken, langt ifra. De vet at frøene må sås med nøyaktig mellomrom i rette rader, slik at de får best mulig vekstvilkår. Bonden vet nøyaktig på dagen når avlingene skal høstes, og noen ganger jobber han til sent på natt for å få den i hus. Hver kornlast blir nøye veid før den blir lagret. Det er for at bonden skal vite nøyaktig hvor mye han har høstet inn. Bonden går også vitenskapelig til verks når han mater dyrene. Han passer på at de får den næringen de trenger for å vokse seg store. Og mens vi er inne på stor, hva med de gigantmaskinene? Hvis du er på leting etter de største hjulene, de skarpeste tennene og de tyngste lastene, ja, da er en bondegård stedet for deg. Vil du prøve lett eller vanskelig? Nå har vi det litt gøy, dere. Mine turebrødre har lyst til å spille et vrakløp med deg. Ikke vær redd. Du kan ikke skade en turebror. Du styrer den blå traktoren. Og så styrer turebrødrene mine de andre. Målet er å være den siste traktoren som flytter seg. Kjør på de andre traktorene og forsøk å ødelegge den.
Gratulerer. Dette en tøff jobb du har taklet. Vil du spille en gang nei, til? Nei! Velkommen til Tøffe jobberklubbhuset. Det her alle tøffe jobbermedlemmene samles. Herfra kan du gå hvor som helst bare ved å peke med og klikke på musen. Hvis du trenger hjelp noen gang, klikker du bare på det gule skiltet med spørsmålstegnet på. Klikk her hvis du vil avbryte. Kom, skal jeg vise deg rundt. Hvis du klikker på den store skjermen på veggen, vil vi kunne spille forskjellige spill. Jeg skal vise deg videoer, og vi kan se på samlingen din med byttekort og diplomer for tøffe jobber. Skal vi se. Du har allerede møtt CD og Rommy, så nå vil jeg introdusere deg for resten av tøffe jobbergjengen. Vær hilset. Jeg din egen Ture. Jeg en slags reparasjonsmann. Når du klikker på denne døren, kommer jeg til å hjelpe deg med å kjøre din egen tøffe jobberlastebil på anleggsplassen. Så gi gass! Hei! Jeg heter Axel von Giersbach. Når du klikker denne døra, vil Axel vise Axels karosseriverksted, og vi bygger store, store biler sammen. Vi ses snart. Hvorfor slik stå hei? Jeg Bjarne. Og det jeg som driver skraphandletomten. Når du klikker på denne fallemmen, skal jeg vise deg simstedet for tøffe jobber, og du kan spille hele dagen. Vil du høre en hit? Hvis du klikker på plateautomaten, vil du få se noen skikkelig kule musikkvideoer. Når du klikker på lastebilbildene, setter vi i gang med å spille Mekke en maskin. Uniformen på veggen vil minne deg på hvilken tøffe jobb vi holder på med nå. Dette det anleggsarbeiderne har på seg. Kom igjen, opplev noe nytt! Og gjør meg en tjeneste, slå deg løs! Hallo, jeg din turguide. Velkommen ombord til denne tøffe jobberturen. Det du som sitter bak rattet, så la oss komme i gang. Du kan kjøre oss til jobben til våre tøffe jobber. På veien kommer vi til å spille spill og se filmer ved å følge skiltene. Av og til vil vi trenge bensin, og da kan du kjøre oss til bensinstasjonen. Når du skal styre, peker du bare med musen nedover veien. Vel, jeg klar når du Bare klikk på nøkkelen. Vet du, dette du virkelig flink til. Ja, kino! På en bondegård det mange plageånder. Skadedyr og ugras kan ødelegge avlingene, så bonden må slite hardt for å holde dem unna. Det derfor han bruker en spreder. Han bruker også sprederen til å spre gjødsel og mineraler som gjør at avlingen blir bedre. Denne bonden i ferd med å spre 8 tonn med kalk. Det en tøff jobb. Gratulerer! Dette en tøff jobb du har taklet. Etter alle anstrengelsene har du gjort deg fortjent til et tøffe jobberbyttekort. We'll be right back.
For en vidunderlig sjåfør. Jeg elsker filmer, gjør du? Denne traktoren like sterk som 200 hester, og den alltid travelt opptatt på gården. Den blir brukt til å så, vende, luke, slå, lage høyballer, gjødsle, skyve, taue, og til og med komme med matpakke til bonden. En varm og god lørdagskveld kan du til og med kjøre en tur med traktoren, bare for morgens skyld. Men uten en frontrut om sommeren risikerer du å få munnen full av insekter. Gratulerer! Dette en tøff jobb du har taklet. Etter alle anstrengelsene har du gjort deg fortjent til et tøffe jobberbyttekort. Vi har bare halv bensintank. Jeg tror vi snart bør fylle bensin, ja. Flott bil! Full tank! Ja, takk. Sonja! Full tank! Takk skal du ha. Nå kan vi fortsette turen. Du store min, hvor er du lett? La oss forsøke å unngå slike situasjoner i fremtiden, skal vi det? Vil du prøve lett eller vanskelig? Lett. Så fint at du kunne komme. Vi har mange kornbestillinger som skal kjøres ut. Lastebilene venter på lasten sin. Ordne kornblokkene i samme mønster som på lastebilene slik at de kan lastes og kjøres ut. Lykke til! Gratulerer! Dette en tøff jobb du har taklet. Etter alle anstrengelsene har du gjort deg fortjent til et tøffe jobberbyttekort. Vil du spille en gang til? Nei!
Jeg elsker filmer, gjør du? Skal vedde på at du ikke vet hva en såmaskin gjør. Du har helt rett. Den sår frø. Men dette kjøretøyet kan mer enn det. Den lager renner til frøene, slipper frøene ned i dem og dekker dem til med jord igjen. Og ikke nok med det. Den tar så mange som 24 rader om gangen. Det litt av en tøff jobbermaskin. Gratulerer! Dette en tøff jobb du har taklet. Etter alle anstrengelsene har du gjort deg fortjent til et tøffe jobberbyttekort. Flott bil! Full tank! Det ville bli satt stor pris på. Det var det! Jeg setter det på regningen! Det ville bli satt stor pris på. Det jammen bra at jeg lagd av metall. Bravo! Dette utmerket! La oss forsøke å unngå slike situasjoner i fremtiden, skal vi det? Det jammen bra at jeg lagd av metall. Forsøk å unngå slike situasjoner i fremtiden, skal vi det? Vi har bare halv bensintank. Jeg tror vi snart bør fylle bensin, jeg. Vil du prøve lett eller vanskelig? Lett. Du rakk det akkurat. Kuene kom hjem fra beite. Nå må vi få dem inn i fjøset, så de kan hvile. Når kuene kommer gjennom gjerdene, må du åpne den riktige grinda for å holde kuflokken i bevegelse. Bare én fargegrin kan være åpen om gangen. Når du åpner én fargegrin, åpnes alle grinene med den fargen. Forsiktig! Vi vil ikke ha kuene inn i huset eller i blomsterhagen til Bjarne. Kuene i Bjarnes blomsterhage. Dette noen lykke... kuene i Bjarnes blomsterhage.
Kuren er i Bjarnes blomsterhage. Kuren er i Bjarnes blomsterhage. Kuren er i Bjarnes blomsterhage. Der gikk det en til. Dette er noen lykkelige kuer. Flott! Enda en ku i fjøset. Gratulerer! Dette er en tøff jobb du har taklet. Etter alle anstrengelsene har du gjort deg fortjent til et tøffe jobberbyttekort. Velkommen til Tøffe Jobberklubbhuset. Det er her alle tøffe jobbermedlemmene samles. Jeg står alltid til tjeneste. Jeg kan vise deg videoer, eller vi kan se på samlingen din med byttekort og diplomer for tøffe jobber. Her kommer det et viktig tøffe jobberspørsmål. Hør godt etter. Sant eller falsk? En anleggsplass kan være et farlig sted å være med mindre du er sammen med en forelder eller en annen voksen. Sant eller falskt? Du gjettet det, du. Jeg vet at du vet at en anleggsplass er et farlig sted, og at du aldri ville finne på å gå dit alene uten følge med en voksen, og aldri uten beskyttelsesutstyr. Du er smart. Jeg visste vel at du var det. Du er en virkelig smarting, du. Det er helt sant. Dette er ramme alvor, altså. Ok, kom deg av sted nå og slå deg løs, vennen min. Kom igjen, jeg mener det. Hvis du vil se et nærbilde av et av byttekortene for tøffe jobber, klikker du bare på dem. Det er helt stille på brannstasjonen. Brannmennene tar det med ro. Alt det store brannslukningsutstyret hviler på plassene sine. Det er veldig viktig at de slapper av når de kan. For når brannalarmen går, da er det opp og ut, og ikke et sekund å miste. Gjør deg klar for den heiteste og farligste jobben av alle. Brannslukking og redningsarbeid. Når disse massive kjøretøyene kommer ulende nedover gaten, bør du komme deg inn til siden. Det er en tøff jobb som venter, og den må gjøres fort. Det er flammer som skal bekjempes, mennesker å redde, og skadde personer som trenger hjelp raskt. Det krever mot å være brannmann, og masse øvelse. Men det trengs selvfølgelig mye og stort, stort utstyr også. Bygd for hastighet, bygd for styrke, bygd for fare. Fra stigebilen som fører brannmennene opp i luften og får mennesker ut av høye hus, til megakjøretøyer som er konstruert
slik at brandmennene har de redskapene de trenger for å slukke brannen. Fra biler som hjelper brandmennene til å organisere arbeidet og holde kontakten, til biler som redder og hjelper personer som er skadet. Er du tøff nok? Supert! Kanskje du en vakker dag blir så flink at du kan klare den tøffe jobben og bli en ekte brandmann. Du har ikke gjort deg fortjent til et tøffe jobbediplom ennå. Du må gjøre flere jobber først. Vil du prøve lett eller vanskelig? Lett. Heisan, her er det en tøffe jobberutfordring. Nå kan vi trenge hjelp fra deg. Redningsmannskapet klarte å få alle i sikkerhet, men nå må vi slukke brannen før bygningen brenner ned. Du er på plattformen, og det er du som kontrollerer vannkanonen. Gratulerer! Dette er en tøff jobb du har taklet. Etter alle anstrengelsene har du gjort deg fortjent til et tøffe jobberbyttekort. Vil du spille en gang til? Nei! Du har ikke gjort deg fortjent til et tøffe jobberdiplom ennå. Du har ikke gjort deg fortjent til et tøffe jobberdiplom ennå. Du må gjøre flere jobber først. Vil du prøve lett eller vanskelig? Hvis du vil...
Velkommen til Aksels karosseriverksted. Jeg er Aksel. Vi kan bygge alle typer lastebiler og andre ting. Du kan hjelpe meg. Når du ser en bildel du liker, klikker du på den og jeg setter den på bilen. Når lastebilen er ferdig, kan du skrive den ut. Vil du lage en ny, trykker du i på avspaken. Nå setter vi i gang. Du må velge hjul før Aksel kan kjøre bort lastebilen. Du kan velge hvilke deler som skal legges på samlebandet ved å klikke på en av disse knappene. Klikk her hvis du vil ha en ny forpart på lastebilen. Klikk her hvis du vil ha et nytt midtparti på lastebilen. Klikk her hvis du vil ha en ny bakpart på lastebilen. Klikk her når du skal velge hjul for lastebilen. Klikk på denne spaken hvis du vil begynne på en ny lastebil. Klikk her hvis du vil tilbake til klubbhuset. Klikk her hvis du vil skrive ut et bilde av lastebilen. Vil du prøve lett eller vanskelig? Lett. Nå spiller vi Mekken Maskin. Slik gjør du. Klikk på et kort, da ser du et bilde av en halv lastebil. Klikk på et annet kort. Hvis det er den andre halvparten, har du samsvar. Hvis ikke, prøv det igjen. Ikke den. Prøv igjen. Disse passer ikke. Ikke den. Du er virkelig god. Disse passer ikke. Ikke den. Disse passer ikke. Disse passer ikke. Bra valg! Prøv igjen. Ikke den. Prøv igjen. Disse passer ikke. Disse passer. Du er virkelig god. Disse passer ikke. Disse passer. Disse passer ikke. Flott, du vant! Vil du spille en gang til? Nei! Nå har du sjansen til å bygge dine egne bygninger og veier. Klikk på det du vil ha, og så klikker du der du vil plassere det. Du kan også velge lastebiler som kjører omkring. Når alt er slik du vil ha det, kan du ta en utskrift ved å klikke på utskriftsknappen. Hvis du trenger mer hjelp, klikker du bare på hjelpeskiltet.
Velkommen til Tøffe Jobber anleggsplassen. Lag den helt etter eget hode, bare ved å klikke. Dette er veiknappene. Du velger en ved å klikke på den, og deretter klikker du der du vil plassere den. Dette er bygningsknappene. Du velger en ved å klikke på den, og deretter klikker du der du vil plassere den. Klikk her når du vil velge et jorde. Du kan også velge ting som trær og innsjøer. Klikk på det du vil ha, og deretter klikker du der du vil plassere det. Når du har bygd en vei, kan du velge en lastebil til å kjøre på den. Klikk her hvis du vil lage en ny verden. Klikk her hvis du vil skrive ut. Klikk her hvis du vil tilbake til klubbhuset. Nå tråkker vi dere. Spinn meg en sang. Klikk på en knapp hvis du vil se en musikkvideo. Klikk her hvis du vil ha kjenningsmelodien for tøffe jobber. Klikk her hvis du vil se konstruksjonsvideoen. Klikk her hvis du vil se musikkvideoen om en gård. Klikk her hvis du vil se musikkvideoen om brannslukking. Klikk her hvis du vil tilbake til klubbhuset. Hallo, jeg din tur. La oss forsøke å unngå slike situasjoner i fremtiden, skal vi det? Det jammen bra at jeg laget av metall.
Og kjære vene, jeg tror det vil være en fordel om du holdt deg på veien. Vet du, dette du virkelig flink til. Forsøke å unngå slike situasjoner i fremtiden, skal vi det? Det jammen bra at jeg laget av metall. Vi har bare halv bensintank. Jeg tror vi snart bør fylle bensin, ja. For en vidunderlig sjåfør. Du store min, hvor har du lært å kjøre så bra? Vil du prøve lett eller vanskelig? Lett. Nå spiller vi et spill. Målet å lage en brannslange som kan føre vann fra hydranten til brannen. Klikk der du vil sette inn et stykke av vannslangen. Hvis du velger de riktige brikkene, kan du slokke brannen og vinne spillet. Men vær forsiktig fordi vannet kommer, og hvis det kommer ut før du ferdig med slangen, har du tapt. Heisan. Vil du spille en ja! Gang? Vil du prøve lett eller vanskelig?
Gratulerer! Dette en tøff jobb du har taklet. Etter alle anstrengelsene har du gjort deg fortjent til et tøffe jobberbyttekort. Vil du spille en gang Nei. Til? Pass på! Vi har intet ønske om å kjøre på noe. Som din turguide vil jeg gjerne gjøre deg oppmerksom på at bensinmåleren står på tom. Jeg tror det vil være en fordel om du stopper på denne bensinstasjonen. Flott bil! Full tank! Ja, takk. Det var det! Jeg setter det på regningen! Vil du være så vennlig, takk? Vil du prøve lett eller vanskelig? Du er akkurat i tide. Det noen som stengt inne i denne brennende bygningen. Først må vi redde vedkommende, og etterpå må vi slokke brannen. Bra jobba! Vi har fått personlig sikkerhet. Nå må vi slokke brannen. Gratulerer! Dette en tøff jobb du har taklet. Etter alle anstrengelsene har du gjort... Vil du spille en... Ha, hold dere fast. Nå bærer det løs, folkens. De største, de høyeste, de tyngste, jordetende, veiknusende, monstermaskinene i hele verden. Ingen tøffe jobber for store for disse metallslående, jordgående gigantene. De bygger skyskrapere, de jevner jorden, ja, de flytter til og med fjell. Det store, stygge maskiner som disse, som gjør at anleggsplassen et av de mest spennende stedene du kan være. Der foregår det alltid noe spennende og interessant. Og noe av det som mest interessant å se hvordan disse maskinene jobber sammen for å få gjort den tøffe jobben. Det hjelper ikke hvor stor eller tung eller barsk en maskin Den klarer aldri å gjøre jobben helt alene. Det krever godt samarbeid og samspill for å få gjort disse tøffe jobbene på en ordentlig måte. En skyver, en annen graver, en skuffer jord, og en annen kjører den bort. En skraper bakken, en kommer med grus, en annen sprer den utover. En river ned, en annen plukker det opp. Du kan godt si at alle på samme lag. Alle spiller viktige roller i den tøffe jobben. Det slik det gjøres, lagarbeid. Grav litt dypere. Da vil du oppdage hvordan disse arbeidshjernene jobber sammen på den tøffe anleggsplassen. Vil du prøve lett eller vanskelig?
se. Dette en real tøffe jobberutfordring. Vi må rydde denne tomten for å gi plass til nye hus. Kom, så lager vi et spill ut av det. Se om du kan rive ned flere blokker enn jeg kan. Noen blokker ødelegger flere firkanter enn de andre. Prøv å ødelegge så mange firkanter som mulig i en omgang. Du får ett poeng for hver blokk du river ned. Hvis du smadrer skorsteinen, faller alt sammen ned, og du får alle poengene. Klikk her for å flytte kula til venstre. Klikk her for å flytte kula til høyre. Klikk her for å få sving på knusekula. Vil du spille en gang til? Nei! La oss forsøke å unngå slike situasjoner i fremtiden. Skal vi det? Thank you.
Vil du prøve lett eller vanskelig? Nå har vi virkelig fått den jobben. De stoler på at vi setter opp forskalling for denne bygningen. Nå spiller vi et spill, dere. Vi må bygge bygningen med én ståldrager om gangen. Velg enten en opp-ned eller venstre-høyre linje i bygningen og klikk på den. Kranen plasserer en ståldrager på det stedet du klikker. Forsøk å velge linjer som gir firkanter. Hvis du velger en brikke som lager en firkant, får du et vindu. Hvis jeg velger en brikke som lager en firkant, får jeg et vindu. Skal vi se hvem som har flest vinduer? Velg enten en opp-ned eller venstre-høyre linje i bygningen og klikk på den. Kranen plasserer en ståldrager på det stedet du klikker. Forsøk å velge linjer som gir firkanter. Hvis du velger en brikke som lager en firkant, får du et vindu. Hvis jeg velger en brikke som lager en firkant, får jeg et vindu. Skal vi se hvem som har flest vinduer? Du skal forsøke å...
Gratulerer! Dette en tøff jobb du har taklet. Etter alle anstrengelsene har du gjort deg fortjent til et tøffe jobberbyttekort. Vil du spille en gang til? Nei! Vet du, dette du virkelig flink til. For en vidunderlig sjåfør. Det jammen bra at jeg laget av metall. Vi har bare halv bensintank. Jeg tror vi snart bør fylle bensin, jeg. Du store min, hvor har du lært å kjøre så bra? Vil du prøve lett eller vanskelig? Lett. Oi, det var litt av en eksplosjon. Der ligger det masse du kan lempe opp i tippvognene. Vi må jobbe raskt for å lempe opp i tippvognene. Jeg tar bulldozeren, du lemper opp i tippvognene. Vi har ikke et ønske om å kjøre på noe. Hjelp!
beklager. Gratulerer. Dette en tøff jobb du har taklet. Etter alle anstrengelsene har du gjort deg fortjent til et tøffe jobberbyttekort. Vil du spille en gang til?